Tomatkanonen! Akkurat å lade med tomat, det er litt ekkelt. Det er som å stikke fingrene inn i et vått, litt trangt hull, i assosiasjoner. Men det er kaldt. Men kaldt, altså. Takk for bildet. Det er feil. Ja. Det ble feil. Ok, da har vi ladet med tomat. Tenk familieunderholdning. Ja. Unnskyld på vegne av. Klar, tomatkanon. Making ketchup. Jeg tror det er litt mye gass. Nei, det er fint. Klar, ferdig, fyr! Åh, steiket da! Det gikk kanoner. Så det ene av sikkerhetsgreiene med kanoner våre er at blir det for kraftig trykk, så i stedet for at plasten revner, delene går bare fra hverandre. Ja. Har derfor ikke den rett foran. Det er så trykk, men jeg klarer faktisk ikke å holde. Jeg må holde mye hardere. Jeg må presse rett mot hofto. Hofto. Helgoland, altså. Presser kanono mot hofto. Vet du hva? Her må den passe seg. Ny tomat. Tomatkanono. Ok, det er enda litt mindre enn da. Se om det er med. Men du har på et trekk. Presser potetkanono mot hofto med tomato. Ja, men nå skal vi presse hardt. Du sitter på veggen. Nei. Det er oenning på hokjønn. Det er oenning på hokjønns ord. Per Olavo. Skal vi ha kanon nå? Ja. Skal jeg fyre i gasso? Ok. Vent litt nå. Nå må vi holde. Sånn. Ok. Sett den mot hofto. Kanon nå? Ja, kanon nå. Ok, firing now. Her kommer tomato. Oi, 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 oi. Altså, tomat, potet, det er ingenting. Det er tomater som er tingen, og lader potetkanoner med. Ja. Tomatkanoner, kanskje. Potet er greit kanoner i tomat. Ok, vi går videre. Men uansett, det er tydelig at det kun holder deg til potet. Det blir alt for snevert. Det er jo først når vi tar tomat, det blir artig.